Hallo, velkommen tilbake til en ny episode av Gutta på tur med Truls Joakim, Håvard og Daniel! Hei, Daniel! Her ser vi Håvard gå bort og leser etter litt sånne trestubber. Nei, jeg skal ha sopp. Spever i luften. Ah, du tar sopp. Er det noen som kan komme ned og hjelpe meg, siden jeg litt støkk? Hva sliter du med? Det jo flere skeletons som driver og går opp og ned trappa der hos oss. Ja, stemmer. Ok, så nå jeg i en ravine. Her det mye vann, det mye iron, det mye coal, og det redstone, og så det noe gull her borte. Wow, oh! Driver du å lage din egen let's play, eller? Nice. Ja, og her ser vi at det kommer en døk. Ja, gidder du først å skru av regnet? Jeg vil forklare for dere hva som skjer, ikke sant? Sånn, fordi vi ikke henger så mye på samme sted. Så ja, ja. Ja. Gidder du å skru av regnet, Joakim? Toggle downfall! Thank you. Men er det noen som får hjulpet meg? Jeg har ikke noen pickaxe. Jeg skal bare ta av denne soppen, og så kommer jeg ned. Jeg driver og planter blomster. Det er så veldig fint her. Egentlig så burde Truls gå ned, siden han har mest liv. Jeg lurer på om jeg skal ta og plante litt gullerøtter, men jeg ikke sikker på at gullerøtten er for mye. Ja, ja, til Joakim. Hjelp Joakim. Ja, nå fikk vi den der livbaren på siden til å fungere, og over hodet. Så står det at jeg har mest liv, Alatsho har 17, Newbrook har 14, og Daniel Lange har 2, så vi må få den opp igjen. Dette hjelper jo mye mer i forhold til at vi også får litt oversikt. Hvem er det som trenger eple først, for å si sånn? Ja, ikke sant. Og uheldigvis er det meg, for jeg ble... Altså, tingen var at jeg ble angrepet av 2 zombier samtidig, for jeg trodde det var kontrollen, liksom. Så jeg så den ensom igjen, tenkte jeg, det her går fint, og så begynner jeg å slå på den. Og så plutselig, så blir jeg angrepet bakfra, det høres veldig feil ut, men jeg ble veldig hardt angrepet bakfra, og kjørt ganske hardt opp mot veggen, så ble jeg dyktet inn. Så det ble en sandwich i stedet for, og så bare forsvant lifebaren min sånn veldig gradvis nedover. Og så kom jeg inn, og så trodde jeg var trygg bak den forbannet døra, men så kommer den jævla zombien og bare treffer meg gjennom den forbannet døra. Det var litt typisk. Åh, jeez. Skal jeg komme ned, Joakim? Ja, gjerne det. Jeg står fast her. Ja, jeg ser at det et skelett der. Skal jeg bare... Jeg tror... Truls, du er... Nei, det er Joakim som er der. Skal vi se. Jeg skal lure den. Jeg skal grave rundt, og så komme på siden av den. Ja, gjør det. Du skal prøve å få tak i det som skjer i... På den der... Si fra når du ser navnet mitt omtrent ved siden av den. Kan du gjøre det? Ja. Åh, jeg ser en creeper. Åh, oh, shit. Det er litt kull her, men det går bra. Han er litt unna, men... I am watching you! Jeg har nesten ikke mer pickaxe igjen, så jeg håper jeg klarer å komme meg ned på denne. Så jeg bare setter ned noe lys. Det er viktig! Fordi jeg gidder ikke å ha enda flere skjeletter. Oi, ok. Hvor langt unna er den nå? Ikke så veldig langt. Hjelper ikke å crouche det. Jo, jo, det gjør det. Fordi jeg er... Til og med jeg ser deg, Newbert. Ser deg gjennom verdenen der. Ah, det ser jeg, Håvard. Ok. Ikke så veldig langt. Oi, der var den! Der var den! Der var den! Død! Sånn! Alatsho has just earned achievement! Monster hunter, monster. Skal vi se, jeg setter ned litt fakler her, fordi det var litt skummelt. Jeg kan gi announcements i sånne announcements-stemmer. Au, det var smart. Ja, du burde gjøre det. Det var smart. It just seems that Alatsho has just earned the achievement monster hunter. Joakim, vi har et problem. Jeg har ikke mer pickaxe. Ja. Jeg må en tur opp, ja, altså. Men i gjengjeld så har jeg jo 13 iron og 4 gull, da, så... Nå begynner det å bli kveld. Jeg ga deg inn. Nå begynner det å bli kveld og mat. Dan! Jeg føler at alt er kveld, jeg. Ja, men det er vel mest kveld, fordi vi synes det går så fort. Jeg ga vekk de 2 beste pickaxene mine til Truls. Nei, det gjør fortsatt det. 2 beste? Hvor den ene var stein? Ja. Og den andre jeg ikke ga bort til deg, den hadde sånn... Jeg hadde jo 3 stein fra før, da. Hvorfor tror du jeg spurte om en iron, da? Fordi du er noob. Ja, ikke sant. Eyo, Captain Jack! Nei, jeg tenker å lage meg 2 iron pickaxes hvis jeg får godkjenning for det, så jeg kan fortsette der nede. Jeg driver og lager en pickaxe nå, ja, så det blir bra. Her har det cluster, ja. Vet ikke om jeg tør å stå på døra. Har vi nok til å lage en chestplate nå til de fleste, ja. Til de fleste, ja, kanskje? Jeg vet ikke, jeg har ikke noe... Jeg har ikke noe jeg kan lage chestplate av, for å være ærlig. Ja, men jeg ser at vi har en god del iron nå. Vi begynner å få en god del. Han driver og jobber seg oppover her i hvert fall. Mye charcoal, og så blir det en del steaks. Jeg går i hvert fall ned og miner enda mer.
er sånn... You're a dead. Åh, det var et skjelett med en evig bøv. Sånn. Ja. er det noen som lager meg, eller skal jeg lage min egen? Jeg har noe 13 armer på meg da. Ja, du kan lage din egen, ja. Herre min hatt. Herre min hatt. Vi lager ikke hatt, vi lager chestplate her. Potatoes! Vi må lage bakt potet. Potatoes, potatoes. Ikke bruk alle potetene da, for vi må plante dem også. Jeg har 27 kokte poteter. Ja, vi må plante dem. Vi må formere dem. De skal pares. Nå snakker vi om ting som jeg ikke peiler på hvordan foregår. Fotosyntesen? Hæ? Nei, altså du bruker bare your hoe, ikke sant? Og så... you use your hoe to... yes. Hvorfor er du sperret av her nå? Fordi det var et skjelett bak der som hadde Infinity Bow. Som jeg ikke hadde lyst til å møte på. For å være ærlig. Hvordan vet du at den har Infinity Bow? Jeg vet ikke, den hadde noe enchantment. Jeg regner med det var noe power eller noe greier. Power to the people. Altså, skjeletter har jo for så vidt evig med piler da, men... Ja, jeg var ikke interessert i å ta liv av den, eller gå og møte på den. Den ene furnacen her er ferdig. Hva skal jeg steke? Du skal steke to iron pickaxer til meg, hvis det er mulighet. Er det noen som stripper meg en litt feil? Jeg trodde du... ja, det var Truls som hadde det greit. Nei, jeg går litt sånn... For jeg fant en raviner, skjønner du? Oi! Så jeg bare... Der var det mye lava, sånn. Skal jeg bruke 11 av de iron ore til å lage pickaxe? Nei, skal jeg bruke 3 av de med det? Det er vel varer som brukes ofte, ikke? Hvor mange er det vi har? Hvor mange iron ore har vi? Totalt 11 hadde vi. Ok. Ja, kjør på. Lag en pickaxe. Da har jeg laget en pickaxe. Vi må svelte. Han har ikke chestplate enda. Jeg har ikke chestplate. Du burde kanskje prioritere det. Tar den, ja. Jeg kan... Trenger bare en for å løpe. Jeg kan lage meg en chestplate, hvis dere vil det. Ja, gjør det. Vi trenger at du ikke dør nå. Ja, det er veldig fint hvis du ikke kan da. Tilfelle det skjer noe, liksom, så har du litt mindre sjanse. Da har vi ikke mer iron, tror jeg. Nei, vi jobber med det. Jeg har 6 ores her nede, men... Jeg tror jeg driver og stripminer i mine din, Truls. I ravinen din. Ja. Nei, jeg bare tar det som er synlig, og så går jeg egentlig bare videre. Ja. Men vann hadde vært fint, for det er mye lava her som vi kunne... Det er en vannskilde her nede. Jeg steker om gullet, ja. Masse vannskilder. Det er masse vannskilder, men vi har jo ikke en bøtte, har vi? Nei, det koster jo iron. Ikke sant? Har vi nok gull til et eple nå? Vi har 4 gull. Da trenger vi 4 til. 8. Men skal jeg bare steke dem til gold in gold bars? Eller skal det være gold? Det kan du gjøre. Bare stek det litt. Go ahead! Det er så feil å si stek det litt, men det er jo en furnace. Du brenner, altså... Man steker ikke, hva gjør man med en furnace? Man... Smelter dem? Smelter dem? Men man smelter... Ok, man brenner... Greit da, man brenner det. Det er jo en ovn, ass. På norsk. Ja, det er en ovn. Skal vi prøve å norskifisere det? Norskifisere? Ja, vi skal steke det, litt, vi skal leke på ovn. Vi snakker gull, diamant. Vant litt vete. Hakke. Ja, steinhakke, steinøks. Jernøks. Steintrollolol. Kan det være kull? Jeg kan ta mine litt kull. Er det noe iron her? Fikk alle ja, den, jeg fant litt iron her. Blir det musikal? Du har funnet iron der! Du fant som iron! Never mind, I found! Nuggets from a llama! So much iron! I've been nothing it's like... It's finally time to make some armor! I believe in miracles! Cause you came along! You sexy iron! Sexy iron! You sexy creeper! Minecraft! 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 Nå skal vi være med musikalsk i stedet. We came along this road downstairs to this hole. We didn't know that there was a lot of stone. Around us where there I... Ok, vet du hva, jeg skal slutte. Det ble bare, det sunget brutalt. Jeg prøver. Parodier, copyright. Oh my god!
prøver sterkt. Hva var det du fant nå? Jeg stryk meg rett inn i en... ikke dø. Lava-pitt. Good game. Good game. Det var sånn under lava-pitten, så det er sånn vegg med lava jeg kommer inn i. Bare, og så ble jeg overrasket at den ikke begynte å flow mot meg, så det ser ut som... Oh my god! Du, ikke utfordre skjebnen. Ja, don't question the authority. Vi har gjort det mye nok fra før med meg. Ja, vi har vel erfart. Hashtag A-laget er under meg. Oh my god. A-laget er under deg. Nei, gull! Jeg fant gull! I found gold! Ja, det var jeg som fant det først. Jeg bare gikk forbi det. Nei, det er lull. Det var jo... Det var det verste stedet. Hva slags bullshit er det, liksom? Nå kan vi lage et eple til Daniel. Ah, sweet. Har vi eple, da? Ja, jeg hadde 6 epler som jeg plukket opp helt i starten. 6 eple? Okay. Ja, 6 epler. 6 med eple. Det er et sexy apple, gutter. Ikke sånn eple, Joakim. Åh, oh, jeg var dia! Nei! Diamonds are forever. Så fornøyd, vet du. Ok, jeg skal ikke bruke stamina og løpe opp på denne trappa her. Det blir ikke noe tynnere av det, Daniel. Du får ikke noe mer muskler av det, Daniel. Så blir det en pinne. Jeg tror Joakim disser. Nei, gisser. Unnskyld, lol. Gisser? Ja, gisser. Oi, det var mye dia. Det var veldig mye dia. Vi skal ikke bare... Så sexy. Such sexy, much voice, much bass. Folk kommer sikkert til å remixe. Han gisser. Giss dubstep. Oh, the diamonds. The noobstem. 10 hours snowboard stunning. Jeg synes vi kan ha ett minutt stillhet mens vi er Joakim stunning. Hvem er de her? Hvem er det som har gullet? Har du gullet, Daniel? Jeg tok, ja. Kan jeg få den? Ja, vi skal ikke ta og fylle oss og begynne å bevege oss, for vi er jo såpass gutta på tur at vi må finne oss et heftig sted å bo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diamanter. Jeg tror vi skal acquire litt mer hardware først. Jeg fant 6 diamanter. Her, vær så god. Åh, gull jeg ble! Spis. 7 liv! 7, 8 liv! 9, 10! Åh! Not anymore. Det gir ikke mye, men vi må liksom... Ja, det er kanskje dyrt med gulleple, men det er liksom det eneste vi kan leve på. Ja. Det er det eneste som finnes. Jeg synes helt ærlig at vi burde skaffe litt mer materialer og sånn før vi flytter. Ja, jeg synes at vi må prøve å lete mer etter gull, ja, så vi har et lager. Vi må ha et stort lager. Tenk den dagen vi skal slåss mot Ender-dragen. Ja, da tror jeg det går noe bra med oss på hardcore. Ja, da. Da må vi ha shitload med ting. Jeg tar Ender-draget naken. Da må vi ned i Nether og få potions, health og regeneration og sånt. Nei, jeg har tatt Ender-draget naken jeg med bue. Du har det, jeg ser det for meg. Ja, men du er meg. Chuck Norris av Minecraft da. Hva med oss andre? Serien slutter sånn midt under Ender-draget. Ja, hvis det er bare Joakim igjen som får lov til å fullføre serien. Naken, ensom og flatt med Ender-draget. Det høres ut som en pornofilm. Ja, ja, men det er det. Det er en magisk syn. Slutt å stønne nå. Det er dagtid, altså. Ja, jeg er ute. Åh, oh, der var det et kjellett! Oh my god! Oh my god! Tok du mistet liv, du, nå? Nei, jeg har ikke gjort det. Jeg får ikke løpt. Eller hva sier du, Daniel? Hva da? Stakkars special someone. Sånn. Ja. Gutter og jenter? Ja, kvinner og gamler. Ja. Ja, vi har en grønn inntrenger på vår tomt. Ikke dø! Hvor da? Jeg tar han. Jeg tar han også. Ja, men herregud! Jeg kommer til å dø. Jeg er det største av deg! Hvor er du, Joakim? Joakim, hvor er du? Åh, jeg er her. Vi kunne ikke hatt født en litt større cabin her, da. Nei, du kan utvide det hvis du vil. Jeg ser... Joakim, hvor er du? Fitt. Der du forlatt den sist. Ja, jeg er nede. Kom deg unna hvor enn du er. Oh my god, jeg må nyse. Prøv å sitt. Hvor langt nede er du? Jeg er i ravine. Det gjør jeg ikke. Var det nok ting, eller, Drus?
Du har definitivt nok ting. Der er du. Ok, jeg kommer. Ikke dø du nå. Men nå er jeg ned til 6 liv igjen. Hva er det du forsøkte da? Ja, jeg ser det. Ja, men oi, jeg skjønner hva du mener. Å, dæven døtte. Det er noen som ikke setter torches etter seg. Jeg har ikke fått tildelt noen torches, så det er ikke mye. Man er nødt til å lage det da. Ja, det må man ha selv, vet du. Dette er skikkelig, skikkelig, skikkelig skummelt, for jeg vet ikke om... Man skaffer seg på egen hånd. Jeg vet ikke om jeg kan overleve dette. Sånn, Truls, hva synes du? Skull! I want one! Nei, men... Eat! Jeg kommer, Joachim. Jeg bygger en mur. Det var alarmen som tilsa at episoden er slutt. Episoden er over, ja. Sånt. Episoden er over? Ja, brutt deg. Husk å like videoen, folkens. Abonner på alle kanalene. Og var det noe mer jeg ville si? Ost. Ost. Alle sammen, ost. Ha det bra! Ha det bra, gutta på tur!